pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. Og denne episoden en episode jeg har gledet meg til lenge, for jeg har nå fått med meg min gamle kollega Martin Kermit. Og Martin var han som introduserte meg for kunstig intelligens for aller, aller første gang. Selv om vi kanskje ikke kalte det kunstig intelligens den gangen, Martin. Velkommen! Takk skal du ha, Magnus! Du, kan ikke du fortelle litt om deg selv? For i motsetning til de fleste som med i denne podcasten, så har vi ikke jobbet med kunstig intelligens så lenge. Men du har jobbet aktivt, mer eller mindre, med kunstig intelligens i 25 år. Hvem Martin Kermit? Ja, det kan jeg. Det var et godt spørsmål. jeg kommer fra, opprinnelig fra Tromsø. Har startet med en master der i fysikk, hvor man da så på alle som oppgave å se på såkalte biologiske neural nettverk. Det vil si at vi brukte fysikkligning og sånt til å modellere hvordan hjerneceller og sånt fungerer. Og i den forbindelse så ble jeg da klar over at det også eksisterte et forskningsfelt hvor man da prøvde å bygge kunstige neurale nettverk. Det vil si at man brukte prinsipper fra hjerneceller og hvordan de kan lære til å bygge algoritmer i en datamaskin. Og det var sånn jeg kom i kontakt med Høgskolen i Østfold, og det eneste en av de få forskere som styrte med dette i Norge, og i Eide, som går til i Osa Ler i Halden. Så snart jeg var ferdig med dette hovedfaget i, som det heter i gang, i fysikk, så søkte jeg meg dit til det forskningsmiljøet rundt ham, og det var da vi traff hverandre, Magnus, i den forbindelse. Så, mens jeg var der i det høyskolemiljøet, så prøvde jeg å lære så mye jeg kunne fra han og jeg det der, og tok da en doktorgrad under hans veiledelse. Sånn sett så ble jeg da den første som tok doktorgrad på dette i 2003. Men på den tiden da, så kalte man det mer neurale nettverk eller maskinlæring, ved at man da så anså dette som et fagfelt hvor man da hadde gjerne typisk et mindre datasett og prøvde å få utvikle teknikker hvor da maskinen kunne utføre hva skal man si, en slags beslutning eller en klassifisering av det datasettet som man hadde da. Men når jeg var ferdig med dette i 2003, så stod ikke jobbet eller muligheten i kø for videre utvikling, så jeg hoppet da over til å jobbe med andre ting, andre type dataanalyse og sånt, så jeg jobber i blant annet i et softwarefirma som har utviklet statistiske algoritmer. Så jeg jobbet mange år i Tomra, hvor vi også brukte en del maskinlæringsteknikker for å sortere plastikk og mat på ulike produksjonslinjer, for eksempel måle fettinnholden i kjøtt og måle vanninnhold i fisk og sånne ting, så må vi kunne bruke sensorteknologi og så da bruke maskinlæringsteknikk oppå det for å få dem til å lære seg hvordan ulike sensordata ser ut. Og så kan du si at liksom den maskinlæringen og neural net har vært et litt sånn nerdefag helt frem til kanskje 2012-2013. Da dette begynte på nytt, og det kommer på mange snepper, det at man plutselig fikk løst denne koden med spesielt kanskje ansiktsgjenkjenning. Det husker du sikkert, Magnus, da, at man hadde plutselig så fikk du algoritmer som kunne gjenkjenne et ansikt, og det er blant annet basert på disse neurale nettverksteknikkene, disse gamle. Men det nye var da det at man da fikk et nytt verktøy i denne verktøykassa. Det som kalles noe som kalles deep learning, hvor man da bruker de gamle teknikkene for neural nettverk. Men i tillegg til dette så har man da, før man kommer så langt at man presenterer dataene for dette neural nettverket, så har man da kjørt
så blir det dype lag i dette neurale nettverket, konvolusjonslag, som det heter, for å kunne gjøre noe grunnleggende prosessering av bildedataene i bakkant før de presenteres til det neurale nettverket. Det var nøkkel for å løse et problem som man har styrt med i 50-60 år, nettopp det med å kunne gjenkjenne, gjenkjenne et ansikt. Og da, med dette som bakgrunn, så har liksom snøballen begynt å rulle, og mange forskningsfelt har kastet seg på. Facebook, Google gjør det store aktører, også fordi at datamengden har vært så enorm. Plutselig da så har du hatt Facebook. Hvis du drev med dette på 90-tallet, så hadde det jo det var tilgang til 1 million bilder med ulike ansikter. Det var nesten uhørt. Så da bestemte jeg meg for at det her begynte å bli interessant igjen, så nå må jeg skifte beite til et sted hvor disse teknikkene kan anvendes. Så da jobbet jeg noen år på Norsk Regnesentral, som da drev med jordobservasjon, bildebehandling på data som er tatt fra satellitter. Da kan du også bruke mye av de samme teknikkene som innenfor dyp læring og maskinlæring generelt. Og så siden den gang så har jeg jobbet litt som konsulent, og per i dag så jobber jeg da i medieselskapet til Dagens Næringsliv, og er da tungt involvert i å bruke mange av disse nye teknikker vi har innenfor språkmodeller, og selvfølgelig også generativ AI på ulike måter, både journalistisk og redaksjonelt. Det var kort eller langt, kanskje, jeg håper en ny dagsvis. Ja, det er jo det vi er ute etter her. Vi er ute etter de lange linjene og litt historiene fra noen som har vært med i gamet veldig lenge. Din og min historie sammen, det starter på basiskurs i høyskolepedagogikk og kollegaveiledning tilbake i 1998. Så husker jeg at vi sitter etter en lang dag, sitter inne, mens det har vært fint vær ute, så sitter vi inne på terrasse og drikker øl. Og så skal vi chit-chatte litt, og det du velger at vi skal chit-chatte om, da, det er da et ord som jeg da på det tidspunktet aldri har hørt før, neurale nettverk. Kan ikke du på en enkel måte prøve å forklare oss neurale nettverk? Ja, altså som sagt, så hjernen, menneskelig hjernen, så har du et stort antall hjerneceller. Disse hjernecellene her, det er det man kaller for det er del av en klasse av celler som kalles et nevron, og et nevron, sammenkoblet til andre nevron, da blir det et nevralt nettverk. Og så er det litt sånn at oppe i hjernen din, så når du får ulike input, så vil disse ulike hjernecellene, eller nevronene, vil da styrke koblingen mellom seg, for å kunne altså, avhengig av den stimulien som de har gitt. Og så har man da sett på liksom hvordan funksjonen til disse nevronene er fra et elektrisk ståsted, for det er elektriske strømmer sånn som man har i hjernen. Og så har man da overført disse prinsippene da til en dataalgoritme som sier at liksom, hvis dette nevronet får en stimuli, så skal det oppføre seg på en spesiell måte. Og så har man da innenfor dette forskningsfeltet neural nettverk, prøvde å finne måter som et nettverk av kunstige nevroner, altså disse nevronene som bare finnes i algoritmet, hvordan de skal kunne forme seg, og hvordan koblingen mellom de skal styrkes og svekkes for å lære seg en bestemt en problemstilling. Så det er liksom litt kort hvordan dette fungerer, og dette er etter hvert motor i nesten alt som foregår av kunstig intelligens, så ligger det prinsippet rundt et neuralt nettverk. Jeg husker en historie du fortalte meg, men jeg har nok utviklet den, for jeg har gjenfortalt historien veldig mange ganger opp igjennom årene, som jeg mener du fortalte meg den gangen, og det var at man når man satt og skulle vente inn til allmennlegen, så fikk man et sett med spørsmål som en pasient skulle svare på, og så kom man inn til vurdering hos allmennlegen. Og da hadde man gjennom å trene opp på en stor mengde medisinske data, så klarte man på en måte og på samme måte som legen å sette en diagnose. Nå husker ikke du så godt den historien som jeg husker, men
Men jeg har alltid vært, i hvert fall suttet på legekontor siden det, og suttet og tenkt på hvorfor av verden sitter ikke jeg og svarer på et sett med spørsmål her nå, slik at det kan være et diagnoseverktøy som legen har I det jeg kommer inn. For vi sitter jo uansett mange timer på disse legekontorene. Men du enig I litt om prinsippet, kan du fortelle hva som da faktisk skjer? Ja, altså det du kan si at hvis du da hadde et datasett da, hvor du la oss si at du lå pasienten svarer på sånn som du sier, 20 spørsmål, om den innenfor et begrenset relevant område, for eksempel av allmenn medisin, og så spør du da om har du vondt I magen, har du vondt sånn og sånn, eller litt ulike ting, så vil, hvis datamengden bare blir stor nok, og du presenterer disse dataene for en sånn neuralt nettverk som du har designet på forhånd, og så vil da etter hvert disse neuronene eller det neurale nettverket organisere seg på en sånn måte at når du da sier her har du dette spørsmålet som svarene som du har gitt Magnus på legekontoret, og dette diagnosen som var det samme diagnosen fikk I etterkant, så kaller man det for styrt læring eller altså en læring med hvor du får en slags, en lærer som sier, når det du får dette, disse 20 spørsmålene svart på akkurat denne måten, så det dette som diagnosen. Og så får du en annen pasient som har en annen kombinasjon av de 20 spørsmålene, og når det blir presentert på den måten, så det en annen diagnose. Og når denne datamengden bare blir stor nok, når denne algoritmen har sett mange nok pasienter, så begynner den å kunne trekke noen slutninger, som da vil ha en slags allmenngyldighet overfor det datasettet. Og da vil du da, hvis du da sier at vi har sett 100 000 pasienter og som har svart på de samme 20 spørsmålene, så vil den være ganske treffsikker en sånn algoritme. Men det forutsetter jo selvfølgelig også at det en viss relevans I det du har spurt I dag. Hvis du bare har spurt om gjette på et lottoverke, og så spør om hvilken sykdom du har etterpå, så det jo ikke det noen Så det jo ikke den der kausalitet I den input som fører til den diagnosen du får. Du fortalte meg at IBM og Watson hadde prøvd å på en måte konkurrere det legen på den måten. Ja, de Watson var jo et som nevnt da, fra liksom på fra rundt 2013-2014 så begynte de å se en del ting innenfor forskning på neural nettverk og kunstig intelligens, og disse Watson hadde vel Watson vel den satsningen til IBM på kunstig intelligens, så hadde de et I hvert fall gjorde et forsøk på at nå tenkte de, nå skal vi utkonkurrere allmennlegen, og nå skal vi lage et diagnoseverktøy som så sikkert at vi det ikke vil være bruk for legen, da. Og da, så vidt jeg husker det, så hadde man da at dette skulle fungere som en slags støtteverktøy, om man da tok og gjorde det på den måten. Men jeg tror, av en eller annen grunn, så litt usikker på hvorfor det, men det fungerte aldri. Og jeg tror kanskje at det har noe å gjøre med at legen, at det en slags psykologisk faktor inn I dette her også, da, med at legen må bruke liksom sin menneskelige kunnskap til å se an pasienten ditt, og også selvfølgelig også styre spørsmålene I en gitt retning, som at du må først stille et spørsmål, og så må du da få på bakgrunn av det du sier, så må du stille neste spørsmål, og kanskje også gjøre en vurdering av sannferdighet og sånne ting som liksom mer menneskelige faktorer, som jeg tror kanskje den der algoritmen hadde problemer med. Men vi har jo fortsatt mangel på alle leger I dag. Hvis vi drar den, litt videre, Martin, I forhold til noe du har kunnskap med, så vidt jeg skjønner, så de første fleste kreftleger som ser på lungekreft I dag, de har jo brukt den bildekunnskapen som du snakket om I innledningen her. Så på en måte, når en kreftlege setter en diagnose ut fra MR og røntgenbilder I dag, så bruker veldig mange av de fått et forslag fra den kunstige intelligensen da, på om det snakk om og lungekreft her eller ikke. Stemmer ikke det? Det stemmer. Der kan du si at litt av forskjellen der blir jo det at hvis du tar et MR-bilde, så det jo helt objektivt. Hvis du spør pasienten om noe, så det
så vil jo pasienten si, jeg er jo mennesker, vil jo være mer subjektivt. Ikke sant, liker du best cola eller Pepsi, eller hva synes du best her, og sånne ting som er, som, så er det tryggere, så er det tryggere da, når du får et bilde som er tatt av en maskin, eller en sensor da, som kan se på disse bildene. Og da har du jo, og da har du, igjen da, da har du kanskje en veldig begrenset problemstilling, med, for eksempel med kreft, med unge kreft eller noe sånt, sånn at når maskinen bare har sett mange nok av disse bildene, kanskje den har sett millioner av røykenbilder, og noen tusen av disse hadde noen ulike diagnoser, som da de kan trenes opp til å se. Så at, det er en tryggere måte å gjøre ting på. Du har jo vært nysgjerrig hele livet, som du sa, og prøvd ut veldig mye forskjellig. Jeg husker jo at vi var veldig lei oss når du forsvant fra Høgskolen i Østfold, og vi hørte at du hadde kommet til Tomra og oppfunnet digital nese. Kan ikke du fortelle litt om hva du drev med der? Ja, skal vi se, den digitale nesen der, den lagde vi forresten mens vi var der på Høgskolen i Østfold. Den hadde ikke, det var ikke Tomra sin greie det. Det var et forskningsprosjekt som vi gjorde ved at vi sammen med, eller om vi ikke var sammen med Matforsk, som det heter en gang, eller Nofima på Ås. Og da hadde vi et design hvor du da lagde et rør, og så hadde man ulike sånne gassensorer som da reagerte på ulike stoffer. At det kunne være altså ulike gasser som eksisterer liksom i omgivelsene våre. Og da, med dette røret, og så ser vi at vi har liksom langt rør med disse sensorer som sitter inne i, litt sånn som en slags nese, og som er i vifte bakpå, som gjør at du liksom kunne dra lufta inn gjennom denne nesen, og sånn sett da få denne lukta fordelt over de ulike sensorene inne i nesen. Så kunne man da sette den foran en kaffekopp, og så ville da liksom denne kaffeduften strømme inn i den røret, og så ville den treffe de ulike sensorene. Og de ulike sensorene hadde jo sagt, ulike egenskaper, da, som de var laget for litt forskjellige ting. Noen av de var laget for å detektere sprengstoff, og noen av kaja for å detektere bensin og litt andre ting. Men så når da alle disse sensorene fikk se, eller fikk liksom bli eksponert for denne lukta, så ville de reagere på hver sin forskjellige måte. Og i sum så ville liksom det mønstre som de da oppfattet når denne lukten kom forbi, det kunne man da bruke som input til et neuralt nettverk. Sånn at hvis du da hadde gått rundt og samplet kaffe mange nok ganger, og så hadde du en annen en kanskje rim eller noe annet, så ville det gi en annen signatur. Og så brukte vi da disse signaturer til å lære opp dette neurale nettverket, sånn at det da kunne forstå at er det snakk om lim, og er det snakk om noe annet. Så dette var noe vi gjorde som studentforsøk på ingeniørutdanningen, så at vi hadde disse, og faktisk ingeniørstudenter på høyskole, som bygde selve nesen av under det designet som vi hadde satt på. Og så ble det utviklet til en ny studentoppgave året etter, hvor da man hadde datainsamling og utvikling av disse algoritmene. Og sånn sett så var det veldig, veldig morsomt, hva skal man si, forskningsbasert undervisning i praksis. Absolutt. Men når du kom til Tomra, hvordan satte dere dette ut i praksis, sånn kommersielt? Ja, altså da, i Tomra så brukte vi, da var det ikke egentlig den nesen som var sensor da, for da, historien går egentlig litt lengre tilbake igjen ved at jeg begynte egentlig å jobbe for et annet selskap som heter, som i sitt heter T-Tech. Og T-Tech, det står for Tidemannsteknikk. Du har sikkert hørt om han Tobakstidemann. Han er allerede med de fleste jeg sikkert kjenner. Han var jo en person som var godt bemidlet. Og han hadde patent på den type kartong, det som heter Elopak. Som da består av ulike
kartongen består av ulike deler med plastikk og med papir. Og da var det sånn at det patentet var veldig, veldig bra for å holde drikkevarer uten kjøl og så videre. Men myndighetene i EU og alle steder var bekymret for hva som ville skje når den kartongen havna i søppelstrømmen. Ville det være mulig å resirkulere den, plukke den ut av søppelstrømmen og så bruke den om igjen? Og for det så lagde han et firma som heter Tidemats Teknikk, som da gikk ut på å finne ut, kan du lage en maskin som kan gjenfinne denne kartongen i en søppelstrøm. En søppelstrøm er jo i all hovedsak et stort samlebånd hvor det foregår masse søppel som drar forbi. Så må man da finne måter å gjenfinne den kartongen så. Og en måte å gjøre dette på var ved bruk av nær infrarødt lys og ulike sensorer. Så for eksempel hvis du, det kamera som vi har når vi ser på hverandre her i Zoom, nå, så har du da en sensor som ser rødt, grønt og blått. Så da har du tre farger. Mens hvis du går litt utenfor det synlige området, det er det som kalles for det nærinfrarøde området, hvor da bølgelengden er lengre, så kan du da... Så vil da det lyset som du har der, det vil ha ulike egenskaper avhengig av hvilket materiale som du vil treffe. Litt på samme måte som med farger, bare at vi kan ikke se dem. Og da kunne vi utvikle en sensor som så på 30 ulike, eller 15 eller 30 ulike bølgelengder. Og igjen da, så får du da et mønster fra denne søppelstrømmen, søppelet og ser det forbi. Og så får du da dette, så sender du lys ned på samlebåndet, så får du lys tilbake, og da vil da den signaturen av disse 15 ulike sensorer kunne brukes igjen da, i en skileggingsalgoritme til å gjenfinne plastikk for eksempel, eller tau, eller ulike materialer. Så det er også en måte å anvende maskinlæringsteknikk på, ved at du har et veldig komplisert signal, for du har disse 15 ulike bølgelengder som reagerer på veldig ulike måter, for ulike material, og så vil du da kunne lære maskinen til å se mønstren i det. Veldig spennende. Veldig spennende. Men fortell om hva dere gjorde. Det er jo utrolig spennende å høre om disse praktiske anvendelsene som du har vært med på. Hva gjorde du videre hos Tomra? Ja, altså så dette her, den måten å bruke lys og sånne sensorer på, det kan også brukes mer jaktig, for eksempel for, da hadde vi stor suksess med å bruke dette også i produksjon av mat, spesielt innenfor kjøttbransjen, for eksempel da, at du kjøper en pakke kjøttdeig på superen, så skal det inneholde 14% fett, karbonadedeig, så skal det være 5%, og sånn vil det være ulike produksjonslinjer vil ha ulike produksjonskrav. Sånn at da måtte vi i 4-tune denne sensorikken som er sånn at du ikke bare sier at dette er fett, og dette er protein, dette er vann i denne produksjonsstrømmen av kjøtt. Så forestiller deg at du da har et apparat som da er satt over en produksjonslinje hvor du får kvernet kjøtt, og så skal du si noe om hvor mye fett og hvor mye vann er det i det som passerer under der. Og der utvikler vi da med veldig, veldig nøyaktige maskinlæringsalgoritmer for å kunne si at ok, nå ligger du litt over, da må du ha litt mer protein på, den nå ligger litt under, ja, da kan du kjøre på med litt mer fett, sånn at du når produksjonskravet på akkurat 14%. Så dette var, hva skal man si, et godt kommersielt business case, for å si det på godt norsk, som vi klarte å implementere på mange produksjonslinjer, både i Norge og i utlandet. Du nevnte innledningen her at du hadde jobbet veldig mye med at du kom tilbake når kunstig intelligens ble på moten igjen. Hvis man leste litt bøker og hørte om den kunstig intelligens-vinterne før det ble populært igjen, og
Og du tok innom en teknologi som jeg husker veldig godt selv, selv om jeg hadde det fra brukerståstedet. Jeg husker veldig godt en programvare som het Picasa, ja. Som måte var helt enormt spennende den gangen, som grupperte bilder av vennene mine i grupper, og jeg kunne fortelle hvilket navn det var. Her bildene av Martin, for eksempel, og... Når jeg leser bøker senere, så jo det en, jeg tror det var en doktorgradsstudent i USA eller noe sånt, noe som kom, eller en postdoc i USA, som på en måte løste det som dere hadde strevet med i mange år. Kan ikke du fortelle litt om dette med KI og bilder? Ja, det godt, godt poeng, Marius. Det som jeg tror har vært det store gjennombruddet, det at da, hvis vi går, la oss si vi går tilbake helt til 60-tallet, når man begynte få de første digitale bildene. Altså du har fått et bilde som er liksom gjort om til piksler, og du kan på en måte prosessere det matematisk. Så har det liksom den der, den, en av de viktige problemstillingene, det har da vært å kunne, nummer en, forstå at dette er bildet av et menneske, og så nummer to, så vil du gjerne vite hvilket menneske er rett og snakk om. Kan du skille dette ansiktet fra et annet ansikt? Det har liksom vært en av tidlige applikasjoner som man ønsker å løse. Og i starten så prøvde man altså da å løse det ved at du tar et bilde, og så prøvde man å tenke sånn som et menneske ville gjort. Ja, ditt ansikt, hvordan kan du måle et ansikt? Ja, da må du finne to øyne, og så må du finne ut at her er det et øre, og her er det kanskje en brille, og en hårsveis, eller noe sånt bunnvik. Alle disse egenskapene, sånn som vi som et menneske ville se på dette bildet. De metoderne der, de har egentlig aldri fungert fornuftig, fordi det er så mange varianter av ting. Du kan være nært i bildet, du kan ha, som sagt, du har en brille, du kan kanskje ha ses fra en annen synsvinkel, så hvis jeg snur på hodet mitt her nå, så ser du ikke det ene øret mitt her, og da kan det være, da feiler algoritmen på den måten. Så alle disse tingene her ble forvansket. Og så, det som hadde dyr som kom der rundt 2012-2013, det var det at man fant en måte å prosessere bildedataene før de kom inn til et neuralt nettverk gjennom det som ble kalt for dype lag i neuralt nettverk, eller konvolusjonslag, som egentlig består i at man kjører et sett med filter over bildet, og sånn sett, kan man si, bryt bildet ned i mindre bestanddeler, hvor man kan gjenfinne retninger og små streker og små geometriske figurer inni dette. Det vet man at det sånn fungerer det faktisk også inni menneskehjernen her i tidlige delen av den visuelle korteksen, at man gjør den type prosessering. Så det var nummer en, det man fant ut av det. Og nummer to, det var det at man skulle kaste alt dette du vet om liksom måle ansikt og alle disse tingene her på båten, og så sier du til maskinen at nei, nå skal du få lov å finne ut av dette helt på egen hånd, helt selvorganisert. Og så måten å gjøre det på, det var da det at man kunne lage en sånn en måte å trene opp på, hvor du sier at du sier til algoritmen, her er et bilde av Magnus, og her er et bilde av en som ikke er Magnus. Og så ville da etter hvert da måtte organisere seg på sin egen måte. Og så at du sier at her det skal forstås i den konteksten. Og sånn har man da presentert et stort antall bilder med ulike ansikter. Og etter hvert da så vil den da igjen, litt på samme måte som i det lege eksempelet, så vil det da etter hvert inn og tverke noen slutninger om hva som er de ulike ansiktene. Og til sist da, når man prøver å analysere hva er det maskinen da har, hvordan er det maskinen har tenkt, kan du si, når man ser på de egenskapene, så ser man det at den har vektlagt fullstendig andre ting enn det en menneskehjerne vil gjøre. Så den kan gjøre ting kjempe mye mer effektivt, sånn som du sier der med Picasa, der kan du jo få treff liksom på gamle, fikk du treff på gamle babybilder liksom, som ingen visste hvem er denne babyen her, men maskinen vet med en gang at det var et bilde av onkel Thor eller Østland i den, fordi at det har andre egenskaper som maskinen synes er hensiktmessig å fremheve, som kanskje vi mennesker ikke engang forstår.
Så det det vi begynner å snakke om, liksom. Derfor det kunstig intelligens, at den tar vektlagt helt andre egenskaper enn det som måten som vi som mennesker prosesserer disse tingene på. Så det har liksom vært det store gjennombruddet på liksom innenfor bildebehandling, kan du si. Og så igjen da, så har det med disse, den måten og disse læringsteknikkene og sånne ting, etter hvert funnet veien til andre felt, sånn som innenfor språkmodellering og sånne ting, hvor man utnytter en del av de samme teknikkene rundt dette her, som gjør da det at man har det gjennombruddet, kan du si, da, på språkmodellering og sånne ting, som det man har i dag. Men du snakket om da du jobbet for Kartverket, og hvordan brukte dere denne type teknologi opp mot satellittbilder og kart og flybilder og sånne ting? Ja, altså der har du, hvis du, når du jobber mot med sånn bildemessig der, så det vil være litt avhengig av hvilken applikasjon man har da, men la oss si for eksempel at du ønsker å finne oljesøl på vannet for eksempel. Det kan være en rutinemessig oppgave som går, og da vil du når satelliten passerer forbi, hvis du da så går kanskje et par ganger døgnet eller avhengig av hvor ofte den passerer forbi et sted, så vil det være litt tilsvarende disse andre teknikkene, hvor du da har data på ulike bølgelengder, som da sampler fra havoverflaten, og så vil du da kunne se mønstre der, og da hvis du har da trent opp en algoritme som vet hvordan et oljesøl typisk ser ut, så vil du kunne trene det opp på den måten. Så det relativt, sammenlignet med for eksempel ansiktsgjenkjenning, så er det en lettere oppgave, men selvfølgelig eller lettere i form av kompleksitet på den måten, men igjen da komplekst på andre måter kanskje enn på grunn av ulike skydekke og vær- og vindforhold og sånne ting som gjør annerledes. Men fra et lille behandlingssynspunkt så er det litt av det samme man har der da. Men også selvfølgelig da med jordobservasjon, som det heter da, overvåkning av planeten, så er det jo mange andre problemstiger som man også kunne se for seg, liksom at man måler tørke, og det kan også ha mer komplekse ting da, som at man har en skredovervåkningstjeneste ved at man kan se små forskjeller i snølaget, for eksempel, og kunne si at dette nå er det rasfare her, eller at det bestemte værmessige forhold i snøen som gjør at man burde ha utvise forsiktighet eller utløse en eller annen form for alarm eller noe sånt. Basert på det. Så det vil jeg igjen da være at en maskin igjen lettere kan tolke ting som ikke er så lett for et menneske å gjøre. Jeg husker jo denne programvaren Picasa, den begynte etter hvert å sortere barna til vennene mine under en av foreldrene, fordi at det var den hadde mest likheter med. Og så etter hvert så ble jo denne programvaren rett og slett forbudt eller begrenset, for den ble rett og slett for god i en del henseender. Nå har du jo snakket om mange gode ting, Martin, men vi vet jo at diktaturer som Kina og sånt nå bruker jo ansiktsteknologi. Hvilke bekymringer har du nå i forhold til den teknologien som du kjenner så godt når totalitære stater får tilgang til det? Ja, ja nei, det er en vanskelig problemstilling da. Det vil jo være, hva skal man si om det? Det er ingen som synes at det er spesielt hyggelig liksom, med den type overvåkning. Men samtidig så kunne du se, hvis du husker disse opprørene i Hongkong, for eksempel, og da var det jo, da hadde de også en spesiell måte å maskere seg på som ble utviklet der, som kunne lure disse algoritmene også da. At de kunne bruke munnbind, og så kunne de bruke en sånn øyeklass på en spesiell måte som gjør at da ble du ikke gjenkjent. Så det ville jo være liksom et kappløp mellom liksom de som utvikler ting, og de som skal motvirke ting som det ofte vil være. Og jeg tenker jo at liksom teknologien den vil bli utviklet enten vi liker det eller ikke, så det er liksom vanskelig å tenke seg at man kan stoppe det, og at noen velger å misbruke den må liksom kanskje løses på andre måter enn å legge begrensninger på den teknologiske utviklingen sånn, som sånn.
vet ikke om det var et godt svar på akkurat det, men mer enn greit. Det andre spennende teknologier du har vært med på å utvikle som du har lyst til å trekke fram? Ja, så jeg synes jo dette særlig med språkmodeller og sånne ting er veldig spennende. Fordi hvis du ser på, liksom, jeg tenker på et bilde, så representerer jo det en viss mengde data. Liksom. Hvis du tar et bilde på mobiltelefonen din, så er det jo, så skryter man på mange megapiksler det og sånne ting. Da vil du gjøre at et bilde er kanskje en 5 megabyte eller noe sånt. Selv om du har mange bilder, så vil det utgjøre en ganske stor datamengde etter hvert. Så at hvis du da har en nettverkmessel liksom, som er tilgjengelig ut på nedlastning, som har sett på bildematerialet, det vil kanskje være kjent på noen millioner bilder. Men når det kommer til tekst, så er jo det så lett å lagre. Altså, det tar jo ingen plass. Så at hvis du skal trene med tekst versus et bilde, så liksom hvis du har 16 megabyte med tekst, det er jo kjempemasse tekst, liksom, det er mange bøker. Så det at du kan så kjapt, så kan du trene opp altså du kan liksom la en maskin konsumere en stor mengde tekstuell informasjon på kjempekort tid. Du har tenkt deg at en 12-åring har vært utsatt for cirka 100 millioner ord gjennomsnittlig. Og da vil det være ord som du har fått presentert gjennom det du har hørt, og det du har lest. Og når vi snakker om 100 millioner, så er det ikke 100 millioner forskjellige, men det du faktisk har konsumert, liksom, av, som sagt, det som har blitt sagt til deg, og at det som sier, intellektet har blitt formet på basis av disse 100 millioner ordene. Og så når du hører det, og så vet du det at disse språkmodellene her, de er trent på mange tusen milliarder ord, så skjønner du jo det at liksom det grunnlaget som den har konsumert av ord, det er så ufattelig mye større enn det som et menneske kan komme over. Så der tenkte jeg jo det at vi etter hvert da vil kunne kanskje se nye ting. La oss si du snakker om medisin. La oss si for eksempel at du har en spesiell type, som du sier, en spesiell type kreft. Og det publiseres en masse forskningslitteratur på det fagfeltet. Hvis du da hadde hatt en utviklet en god metode, eller en algoritme som da konsumerte absolutt alt som var publisert av forskning på dette spesifikke feltet, kanskje utspilt kjertelkreft eller et eller annet, og så da, som er sikkert et stort antall tusen artikler som skrives hvert år, og selv om du aldri er så superekspert og fagfelt på området, så vil det være umulig for deg å følge med på alt som skjer og lese alle disse artiklene. Så hvis, på den måten, så tenker jeg det at kanskje at hvis den kan konsumere alt, eller den språkmodellen kan konsumere alt dette, at den kanskje kan kunne trekke noen slutninger som vi ikke visste fra før, at den kan komme med en form for innsikt, nettopp fordi at den har større oversikt enn det som et menneske har. Og det er det som er liksom det nye med det, med føler jeg, med disse språkmodellene, at de kan resten utkonkurrere oss mennesker, fordi at de har konsumert så mye mer innhold med det vi nå siden vil være i stand til å klare. Når ChatGPT ble presentert 30. november 2022, du som er inne i gamet, ble du overrasket over hvor kraftig han var, eller hadde du forutsatt at den sannsynligvis ville være det? Nei, det var jeg tror vi ble alle sammen talt på sengen på de punktene der. At det var liksom et kvantesprang som ingen hadde. Jeg tror bare de aller færreste som har vært nær dette var klare over at det skulle komme. Jeg hadde jobbet en del med språkmodellering før dette, men da har det liksom ikke vært generative språkmodeller. Da har det vært mer sånn språkmodeller som du kunne bruke til for eksempel trekke identiteter fra en tekst, for eksempel at du kan få analysert teksten og så sagt, ok, hvilke navn er det som er nevnt her, hvilke firma, hvilke byer og hvilke steder og sånne ting, som er andre typer språkmodeller.
som vi hadde allerede utviklet. For eksempel også at du kan få bruke en non-generativ språkmodell til å for eksempel måle likhet mellom tekst og gjøre sånne ting. Så sånn sett så hadde liksom tekstfeltet foregått ganske lenge med at man hadde språkmodeller som kunne ha praktiske anvendelser. Men det nye, det var det at nå, at den kunne produsere tekst selv, at du kan liksom snakke med deg som en slags chatbot, som en chatbot, og i tillegg da at dette nå blir løftet ut av liksom den der forskning, som fra et forskningsfelt, hvor liksom bare de mest interesserte, eller nerdene om du vil, har vært sikker på dette, til at nå på allmennheten også få tilgang. Det føler jeg det virkelig store som har skjedd. Sånn at liksom du har fått et nytt faktisk på hvordan du skriver prompt til en sånn GPT, og der stiller vi jo alle sammen nesten på lik linje på hva som er en god prompt, og hva som er en dårlig prompt. Så der er vi, der er selv vi som har jobbet med dette lenge her, der er vi stilt i samme klasse som alle andre. Nå har du beveget deg til et nytt felt. Nå har du blitt avismann, jobber i organisasjonen rundt Dagens Næringsliv. Hva jobber dere med i forhold til kunstig intelligens og journalistikk? Ja, det er at vi, det er mange som bare for å si det først som sist, så er det at vi bruker ikke kunstig intelligens til å skrive nyhetsartikler. Det gjør man ikke. Men vi tenker at vi ser på dette med AI som et godt hjelpemiddel, som et støtteverktøy som både journalister og redaksjonelt ansatte, også de kommersielt ansatte, burde ta i bruk og lære seg og hvordan dette fungerer, og se etter hvert da at det vil kunne være hensiktsmessig å bruke dette i ulike use cases. For eksempel da, du kan bruke, hva skal man si, at også i Dagens Næringsliv, vi er gode på gravejournalistikk. Det å grave frem, grave i et tallmateriale eller i et researchmateriale kan være fryktelig krevende. Hvis du da kan få hjelp fra en robot til å se sammenhenger som du ikke kunne lære kunne se før, så er det et stort hjelpemiddel. Nå har man også eksperimentert litt med dette med oppsummering av ulike nyhetssaker. Det er jo mange aviser som har etterverk dette er saken, eller at du får en kort versjon av saken. Og det ser vi jo at det øker jo lesbarheten, og særlig kanskje særlig blant de unge, og på mobilbruk så ser vi det at det er ting som er ettersport, hvis vi bare skal kjapt se hva saken handler om. Så der tenker jeg jo det at det vil komme flere og flere bruksområder. Som jeg nevnte for deg også innledningsvis, at litt det med at man har fått disse AI-verktøyene ut, det sammenligner litt med sånn som da internettet kom. At internett var også nytt og farlig, og nå må vi forholde oss til det. Men etter hvert så har vi jo alle sammen tilpasset oss en hverdag hvor vi bruker internett, vi googler ting i stedet for å slå opp i leksikon, som man gjorde i gamle dager, og at du er noen tastetrykk unna og finner ut av hvordan været skal være, og det har liksom blitt en integrert del av dagliglivet vårt, på måter som ikke var mulig å se for seg for 30 år siden, når liksom internett bytte ting blir vanlig. Og sånn tenker jeg også at det kommer til å bli litt med kunstig intelligens igjen, spesielt innenfor journalistikken da, hvor det kan være store, altså fordi at man jobber så mye med tekst og innhold, og at det kan være store liksom, fordeler med å bruke det. Nå skal vi begynne å gå inn for landing i denne episoden, og Martin, det jeg tenkte kunne spørre deg som nest siste spørsmål, det er med den kunnskapen du har, nå har vi jo sett den ene revolusjonen etter den andre. Hvis du skal se litt i spåkula, hva tror du er de neste revolusjonene som vil få stor impact for samfunnet og folk flest knyttet til kunstig intelligens i tiden fremover? Det er vanskelig spørsmål. Jeg må innrømme at akkurat nå så føler jeg at det skjer så mange ting her at på ulike fest at det er nesten hardt å følge med. Det er jo ikke tekst i
de store teknologigigantene, de konkurrerer jo liksom å ha større og kraftigere språkmodeller som skal være både smartere og gjøre ting på ulike måter. Men ja, kanskje det må være liksom en form for intelligens som tar, som ser, som kan liksom ta sammenheng fra liksom ulike ulike modaliteter sammen, at du kan både kombinere det med både, la oss si, både input fra lyd og input fra bilde og tekst, rent seg selv, også og nesten fungere som et menneske med på alle måter samtidig, da. At det er vel, det er noe som jeg tipper vil komme etter hvert, og sånn vil også være en enda en revolusjon. Og mitt siste spørsmål er et spørsmål som veldig mange flørte med da, i forhold til kunstig intelligens, og dette er jo nesten et sånt spåmannsspørsmål som jeg har sluttet med, Martin. Men vi har hatt noen tidligere episode om generell kunstig intelligens, og da var problemstillingen at så spørsmålet mitt er, tror du vi kommer til å nå generell kunstig intelligens? Eventuelt når? Og vi har jo da problematisert i tidligere podcastepisoder at det er veldig vanskelig å si hva generell kunstig intelligens er når vi ikke har definert klart hva det er. Men en selvtenkende maskin på nivå med et menneske, tror du vi kommer dit? Og eventuelt hvor lenge er det til vi, med din kunnskap til du tror vi kan være der? Ja, det er jo et spørsmål som man fort toucher innom liksom både religion og filosofi liksom, for å kunne svare på det spørsmålet helt sannferdig. Men jeg tror kanskje det koker litt ned til kreativitet da, om liksom generell intelligens. Jeg tror nok fort at vi er nok kanskje et år, to år unna det at du får en sånn der en generativ språkmodell som da kan svare spørsmål så godt at det ikke er mulig å forstå at du ikke snakker med et menneske. Men det som er verdt å huske seg, det er det at en algoritmisk språkmodell som dette her vil bare ha, hva skal man si, den kan jo bare svare på ting som den faktisk har blitt trent på. Sånn at reell kreativitet, det ser jeg vanskelig for meg i hvert fall sånn som bildet ser ut akkurat nå, ved at den vil alltid måtte hente fra de eksemplene som den har sett i det opptreningsmaterialet sitt. Mens jeg tror det vil være mange som vil være enige at genuin menneskelig kreativitet, ikke nødvendigvis, det vil være påvirket av det du har opplevd tidligere, men at du har en mulighet til å kunne evne til å kunne utvikle ting som ikke nødvendigvis er erfaringsbasert fra liksom tidligere emosseri i midlet. Men altså, det ser så mye ut som en besikker arrestert på dette i gangen i nærmestid. Jeg sniker inn enda et spørsmål til, siste spørsmålet, versjon 2. Du har jo vært lærer, du er jo ikke lærer lenger. Hvordan ser du for deg at den kunstige intelligensen påvirker skolen og læreren og elevene? Ja, det blir litt sånn som med, tenkte deg med når internettet kom. Så er man nødt til å se på undervisningsformen, det at den der PUG-kunnskapen er ikke, for eksempel, da, den er ikke like relevant da, fordi i en arbeidssituasjon så slipper du liksom å måtte pugge ting. Jeg googler ting hele tiden, og googler sikkert 40 ganger i løpet av en dag på ting som man lurer på, fordi at man ikke lenger går ut og husker ting. Jeg er sikker på at de fleste som hører på denne, det er ikke mange telefonnummer som de husker lenger, fordi at du har en telefon som husker nummeret for dem. Men i gamle dager, når vi hadde den der de faste telefonene, så prøvde man jo oftere huske telefonnummer da, den der PUG-kunnskapen. Og sånn vil nok også den der AI-en etter hvert påvirke at vi må lære oss å leve med den, og undervisningen må på en måte tilpasses det at nå har du tilgang til dette verktøyet, ikke sant? Og enn så lenge så er jo ofte de der chatte tingene som du får, det er jo, så du ofte må bli litt skuffet etter hvert, da blir det ikke sånn. Hvis du har brukt det mye, så blir du fort liksom litt lei av den type input man får da, men etter hvert da, så vil jo inputen bli bedre, og det vil kanskje sette større krav til liksom sånn
hva skal man si, kildekritikk da, på både med at liksom med at de språkmodellene vi kunne finne på ting og gjøre sånne ting, som gjør da at liksom fra undervisningsståsted så vil man da måtte lære studentene eller elever til å være mer kritisk til det innholdet som produseres, og det der igjen, den der evnen til selvstendig tenkning blir enda viktigere enn det nå. Da fikk det være dagens siste ord, Martin. Tusen takk for at du delte dine praktiske erfaringer gjennom et liv med 25 år med kunstig intelligens. Takk for at du stilte opp. Ha det bra. Ha det godt da.